President, takk til Riksrevisjonen for nok en nyttig og god rapport. Og takk til saksordfører for særdeles godt arbeid med saken. Det er jo også her stor enighet om å slutte seg til Riksrevisjonens arbeid. Det er ikke så mye ekstra som trengs å sies, president, men jeg hadde bare lyst til å understreke at det er urovekkende for det første, med den store økningen i antall ulykker, altså 25% økning i antall ulykker i den kontrollerte perioden, og 400% på nesten ulykker. Ja, det er nok mye som skyldes nye rapporteringsrutiner, men det forklarer ikke alt. Det er i hvert fall et alt for stort antall der ute, alt for mye som skjer på en arbeidsplass som kan være veldig farlig hvis ikke det er orden på ting. Derfor er det så viktig. Så er det vel sånn at det er flere av oss som reagerer på at Sjøfartsdirektoratet ikke har brukt det handlingsrommet de har. For ofte så kan det være forklaringer både på mannskapsmangel og på regler og forskjellige innretninger, men her har en også et handlingsrom som en ikke har utnyttet, og det overrasker når en ser at det er økning i disse tallene, og at det synes å være mye rundt de menneskelige forholdene og de menneskelige bidragene som gjør at det blir sånn. Så det forventer vi at både Sjøfartsdirektoratet griper fatt i, og slutter oss selvfølgelig til at Riksrevisjonens påpekning av at departementet også må følge opp sine egne forventninger, og det vet jeg at statsråden vil gjøre. Så bare til slutt, president, så har vi i denne saken også hatt besøk av den velkjente inkurien. Og det har jeg faktisk oppdaget her i salen i dag, for nå står det i innstillingen at Riksrevisjonen mener det ikke er tilfredsstillende at komiteen slutter seg til Riksrevisjonens kritikk. Og jeg tripper nok at det motsatte er det som skal være meningen. Men det at komiteen slutter seg til Riksrevisjonens kritikk er kommet inn som et punkt i Riksrevisjonens kritikk. Så det må vi bare passe på at det rettes opp i ettertid. Så da er det altså sånn at vi slutter oss til Riksrevisjonen, og de er fornøyde med det.